Vikingpodden presenteres I samarbeid med ProPaint og Lura billakkering. Hjertelig velkommen til Vikingpodden episode 212. I dag det hjemme alenefest. Vi hjem hos Alexander. Han ikke her. Det deilig, for da kan vi slå oss skikkelig løs. Jeg har med meg tre kollegaer og en egentlig en poddinnehaver som henvist til gjesteoppsitt og tekniker. Mer om det senere, men La meg presentere først til venstre for meg gjest nummer 1. Han trønder, men han ikke fra Trondheim. Jeg gjentar, ikke fra Trondheim. Sondre Langås, hvor du egentlig fra? Hvor jeg fra? Ja. Trondheim. Neida, jeg fra Namsos. Og du stolt av det? Ja, jeg veldig stolt over det. Men kan du forklare litt til dem som tror at Namsos I nærheten av Trondheim, hvor langt unna Namsos Trondheim egentlig Nei, hva skal jeg si da? Det 180 kilometer, så det blir jo fort 3 timer å kjøre. Jeg bruker fort 2 timer, men ja, ellers så 1,5 da. Ja, vi trøndere begge to. Ja. Og stolt men, av det. Ja, veldig. Nei, men fint å ha deg I dag. Vi har en Sondre T. Han ikke bare fotballspiller, han også musiker, og har den intro-låta her. Alle gutta mine bare ja. Party, Helt riktig. Sondre Øklen, du kan ikke være fotballspiller og ha et kallenavn som heter Party. Nei, altså, det jo et fett kallenavn da, men det ikke jeg som har kommet med kallenavnet, det jo neste til venstre for meg her, men, og en til, men det et veldig, veldig fett navn, synes jeg. Ja, musikkarrieren, den skal vi innom senere, men det ble jo litt trøbbel på det party-navnet, ble det ikke? Kalt inn nesten på teppet du til Morten Jensen? Nei, altså, jeg fikk I hvert fall spørsmålet, hva dette party for noe, er det for mye festing, og Kanskje andre også tenkte at det her mye en person som fester mye I og med at han har fått et navnet Party. Så, men nei, det andre grunner til det navnet enn akkurat det. Ja, det bra. Du først og fremst fotballspiller, og glad vi for det. Vi har enda en fotballspiller I huset her, en litt eldre, en mer rutinert enn Lars-Jørgen Salvesen. Ikke bare vikingsupporter, også startsupporter. Hvordan blir det å være startsupporter I 2024? Nei, forhåpentligvis blir det jo bedre enn det var I 2023 Men mitt fokus mest på viking, det skal sies Men du har brukt noen timer på vinteren til å følge med på årsmøta Det sirkus Arnardo på Sørlandet Nå det helt vilt, så det stemmer jeg følger med Jeg hører de fleste podcaster og følger med på lokalavisen der og, ja, for å si det sånn, hvis... Folk tror at vi har hatt en trøblete vinter, så skulle de bare vise oss noe litt lenger siden. Det kunne vært verre, heldigvis. Sist, men ikke minst, Lars, velkommen til din egen podcast. Takk, Kristoffer. Det gøy, og jeg mer nervøs nå enn jeg pleier å være. Det veldig viktig for meg å si at I dag ingen grunn til å være nervøs. Vi skal slå oss løs, vi skal snakke om alt, ingenting, men du jo da supporter og den her Sånn som Salvesen skjer fra utsida på start, så skjer du fra utsida på viking. Hvordan har vikingvinteren vært så langt? Det har jo vært, hva skal jeg si, litt kjedelig, hvis jeg skal være helt ærlig. Har jeg lov å være ærlig med dere da? Ja, kjør på. Ærlighet varer lengst også her I dag. Så dere ærlige tilbake, håper jeg. Ja. Nei, ja, det mange som venter på at det skal komme mer spillere enn døren, og... Ja, jeg så en treningskamp der jeg faktisk sovna, så jeg vet ikke om dere vil gjette hvilken, det jo noen alternativ. Moss 0-0-type. Det var helt korrekt. Så ja, kjekt at dere her, må jeg jo bare si det. Så det her kan faktisk bli vinterens vikinghøydepunkt da, så langt? Det fullt mulig. Ja, ok. Men nei, du jo hjertelig velkommen, I hvert fall da vi trenger deg som innslag her for å være den her balansen. For å få supporterens stemme inn I podden, og så skal vi kanskje snakke om noen supportermyter, noen påstander som gjerne kommer fra utsida, se om de sann når vi også på innsida. Men jeg har lyst til å starte med en ting. I dag, aktuelle nyheter viktig å ta med seg. Fredrik Aursnes gir seg på det norske landslaget. Kan du skjønne hvorfor, Sondre Øklen?
det var vel noen grunner med at han hadde lyst til å koble litt av mellom slagene, at han ønsker å gjøre andre ting enn å bare spille fotball hele tiden, så jeg skjønner litt hvorfor, ja. Ja, Salvesen, kunne du gitt deg på den slaget hvis du hadde vært med? Jeg tror ikke det, i hvert fall ikke sånn jeg tenker på det nå, men jeg skjønner han godt faktisk. Det er et liv som krever mye, og du får veldig lite fri. For oss som ikke er på landslaget, så er jo på en måte de landslagshelgene, ikke sant, når vi får en frihelg i ny og ned, det er jo det vi setter mest pris på kanskje hele høsten. Så når du aldri får den muligheten til å slippe opp og gjøre litt andre ting og se litt andre steder, være med venner og familie og de type tingene der, så ja, jeg kan faktisk forstå det. Hvordan skal du klare deg, Langås, den dagen du blir tatt på landslag og ikke kan fære hjem til Namsos i landslagsbussen? Nei, altså, jeg begynner allerede å bli vant til ikke kan fære hjem til Namsos nå, fordi jeg begynner å sette meg til rette her i Stavanger, så sliter jeg om å komme hjem da, så. Nei da, men jeg bare bygger under sånn som dem, jeg tror valget prøver å være syk og vanskelig, dørsnes. Men fotballsupporteren som ikke spiller, er det mulig å skjønne noe så dumt som å takke nei til å være med på det norske landslaget? Det er jo vanskelig å sette seg inn i. Jeg synes jo det høres rart ut, ja, å ikke ville spille med flagget på brystet. Det er jo en drøm for de fleste. Det forteller vel litt om hvor fotballverden, hvordan den har blitt da, og så vi kan jo komme en kunngjøring. Langås nevner jo selv at den har funnet seg godt til rette. Langås har da funnet seg dame. For alle som har lurt på det, det har kommet masse spørsmål inn om det. Om Langås. Nå mister vi masse lytter da. Så det er sikkert det ikke. Nei, men det er bare å høre på videre. Han skal bidra masse fortsatt, men hvordan er kjærlighetslivet, Lange? Nei, det blomstrer veldig bra det. Ikke så mye mer å se inn i. Jeg trives veldig godt. Det er lokale. Det er lokale, ja. Veldig lokale, hinna. Oi, oi, oi. Så det, da har vi en trønder til som kanskje blir presset til å bli værende på sikt, altså det er veldig spennende. Nok en kunngjøring da, før vi er skikkelig i gang med podcasten, er at Norges minste, men beste fotballpodcast, Fotballrådet, fortsatt skal bestå. Selv uten TV2 i ryggen denne sesongen her, så skal undertegne det, og Vegard Vågbø lage Fotballrådet også i sesongen 2024. Så gleder dere til nye episoder der. Det er viktig. Men vi er jo først og fremst en Viking-podcast da. Nok om landslaget. Viking-sesongen 2024, Øklem. Hvordan går det? Jeg tror vi kommer til å gjøre det bra. Jeg tror det er vanskelig å sammenligne, eller liksom hvordan vi gjør det i preseason. Jeg tror det er vanskelig liksom å vite hvordan vi kommer til å gjøre det i sesongen. Men jeg tror det er virkelig lovende. Jeg tror vi kommer til å gjøre det bra. Så jeg tror folk kan glede seg. Ja, hvorfor? Nei, altså, vi har jo en blanding av rutinerte spillere, ung tropp. Så jeg tror det er blandingen av det, at det kan bli spennende. Og samtidig så har vi rutinerte spillere også, som kan sette de unge litt på plass og lære de mye. Så jeg tror det er en god blanding der. Salvesen, du kom hit for cirka nøyaktig et år siden nesten. Et år siden i dag så spilte vi mot Rosenborg i cupen, min første vikingkamp. Det var ikke så verst det, klassbanen der også. Ja, det var fint det. Men hvor står Viking nå et år senere? Bedre stilt eller verre, eller på stedet hvil? Jeg synes det er litt vanskelig å svare på, for helt ærlig. Men med tanke på at vi har ikke mistet så mange, og vi har mange spennende unge gutter, og de har blitt et år eldre, de har fått mange nye erfaringer gjennom fjorårssesongen og trent godt i vinter, som forhåpentligvis kan bidra enda mer i år. Og med det teamet vi har rundt laget og de etablerte spillere vi har som har vært i klubben over lengre tid, så føler jeg at man blir mer og mer sammensveiset. Og så er det ikke noe hemmelighet at Bode og Molde kanskje er størst og ser best ut per nå, men jeg har litt sånn på følelsen at altså, vi kan yppe mot alle, men bunnivå måte, det er det som må heve seg da. Så jeg håper vi stabiliserer oss litt mer i år, og biter fra oss der oppe, for det er det vi ønsker. Langås da, har du selvtillit når du starter sesongen 2024? Du har vært der et halvt år nå. Ja, altså jeg føler jeg har fått mye mer kjøtt under bena nå, så jeg føler at jeg har vokst kjøtt på meg. Kjøtt under bena? Er ikke det noe vanlig å si? Det snakker jeg vel om kjøtt på bena, men jeg vet ikke om det er helt riktig å bruke den sammenhengen her. Men som midtstopper, så kanskje kjøtt under bena ikke? Ja, det har jeg jo fått da.
vil jo ha deg som en litt sånn kjøttstopper, så kjøtt her, uavhengig av det, det vi ramler jo fort inn i denne ordspillskvissen, men vi skal ikke gå den veien der. Fortsett med resonemanget, Dangos, vi skal ikke flir hvis du bruker noen feile ord. Nei, det bare flir jeg vant til, så det ikke tenkt på det. Vi flir ikke av det, vi flir med det. Nei, men ja, hva var spørsmålet? Ja, går du inn i sesongen her med selvtillit og tro på at vi kan hevde oss i toppen igjen? Du har vært der et halvt år, litt erfaringer med hvordan det er å være vikingspiller i Stavanger når det koker som mest, troppen vi har, utviklingen. Ja, jeg føler at ja, det er litt sånn salvo å snakke om at dem vi har er, hva skal jeg si, vi er nesten ganske mange som var i fjor, og noen har fått mye mer, jeg har lyst til å bruke kjøtt på beina igjen, men det er ikke det jeg kan. De har vært mer erfaren, og jeg føler selv at gruppa er ganske mer sammensveiset enn fra jeg kom i fjor, selv om jeg følte de var veldig sammensveiset i fjor, men jeg føler bare at preseason i vinter har vært med å bygge enda mer på å bli sterkere samlet. Så jeg føler at det kan bli et bra år. Tror du, Øklen, at det at folk utenifra har maset litt, har vært litt skeptisk til hvor gode er vi egentlig, som Lars her sliter med å holde øynene åpen mens vi spiller treningskampen mot Moss, og tror at alt er krise og helt jævlig at det har ført oss nærme hverandre? Blir du påvirket av sånne ting? Får du det med deg? Jeg får det ikke med meg engang, skal jeg være helt ærlig. Så får jeg ikke med meg engang. Men jeg hører at folk også snakker om det. Men jeg er ikke så god til å lese sånne ting selv, og det er kanskje litt bevisst også. Men jeg får ikke med meg alt det der, så det får du nesten spørre de andre til. Har du X eller Twitter? Jeg har det, ja, men jeg bruker det sjeldent. Så du får ikke med deg alt det Lars eller andre vikingsupporter har skrivet? Nei, egentlig ikke. Nei, det er ikke så greit, tror jeg. Kan du si? Hva synes du om fornuftighetsnivået over det som kommer på sosiale medier i treningskamptider rundt Viking eller andre norske klubber? Unnskyld, lenge til. Altså, fornuftighetsnivået, altså, oh, ja. Tankene, ytringene som kommer frem i de mørkeste treningskampstunder. Jeg synes det er mye bra. Jeg synes det beste er de som har humor rundt det da. At det blir litt sånn, kaller det galgenhumor. Det er mye syting, synes jeg, for noen. Så av og til så skrur jeg bare av, jeg også. Men kan man si varierende? Ja. Ja, men er du en av dem som i det, altså KFM går opp til 2-1, og du er nok en treningskamp, er drit, er du i ferd med å gå inn der og skrive en tweet om at nå må det kjøpes nå, og nå må det fikses nå? Nei, altså jeg er nok ikke den som er mest aktiv på Twitter, så jeg blir liksom, når jeg ser på kampen, så kan jeg bli frustrert, og så klarer jeg ofte å si til meg selv at det er jo bare trening, som kanskje jeg har hatt Bjarte og Morten her såpass mange ganger at jeg har blitt indoktrinert med at treningskamp, det er jo bare trening. Så ja, jeg vet ikke. Du nevner jo selv at det har vært litt kjedelig. Ene er jo trenings et par av kampene. Det har vært bedring i siste, det må vi jo si. Men også at det ikke har kommet noe nytt. Supporter er ofte veldig opptatt at det skal gjerne kjøpes noe nytt. Er du også der at det blir ikke helt ny sesong for det har kommet en ny storsignering, eller to? Det er jo litt med det, for det er jo veldig, altså, noe nytt og spennende, sant? Franco Lino virker jo spennende. Han har et kult navn. Kul type, virker som han har mye X-faktor. Men det var også noen som skrev på X, liksom, det er jo noe med det. Når du går på en treningskamp, så er det jo litt for å se disse nye for første gang. Mens i år så har spenningen mer vært i kanskje de unge da. Er det noen som har tatt steg? Er det noen som tar plassen på laget? Men klart, penger, det er jo alltid motiverende, og når vi smeller, jeg vet ikke, 10-11 millioner 15-20-25 millioner på Salvesen. Spiss som Salvesen, sant? Det er jo, det gir jo noen signaler til oss supporter da. Ja, jeg for selv i Abrahallen her, husker jeg da Vong og så på treningskampene til Rosemo, og det var liksom, ja, der var Karim Esedirie for første gang ut på Ørgehanten, og Roy Miller venstreback, liksom, du tenk, det her er krydder. Jeg skjønner følelsen, men har ikke vi også en styrke i at vi er ganske mange som har vært her en stund, Salve?
Jo, det er det vi har, det var litt nevnt i sted. Vi har egentlig en ganske stor og god stall, sånn som man er. Som jeg sier, de unge blir et år eldre og får den erfaringen med seg og forhåpentligvis forbedrer seg gjennom vinteren der de trener godt og alt det der. Så litt sånn status her nå for oss, så føler jeg at hvis vi skal hente inn noe, så må det være noe som forsterker oss. Og det tror jeg også har vært vanskelig for Nevland og trenerne og de som arbeider med det, at det er et vanskelig marked, og det er ikke vits å hente stallfyller, for å si det sånn, som kan bidra kanskje enkelkamper og sånne ting. Det må være noe som forsterker oss, så holder det ikke å hente folk basert på at de har et kult navn. Det blir litt tynt i... Det var kult hår. Men er det for dere er det frustrerende liksom når folk, for jeg vet jo du lagt deg på Twitter eller Ekstra, må jo få det med deg, er det frustrerende liksom? Hei, dere er jo meg? Nei, jeg får med alt, jeg blir ikke så frustrert over at folk skal ha forsterkninger, for den mekanismen har jeg lært meg å skjønne, men jeg blir litt frustrert over den her, hvor kortsiktig er det mulig å bli, og hvor fort er det mulig å glemme, for vi har hatt treningskamper før, det har jo vært møkk, vi har hatt hele preseasonen før som det har lugget voldsomt, og hvor fort er det mulig å bli utålmodig og nesten bare se en kamp både frem og tilbake i tid. Det blir jeg fascinert over, men det er vel også både fordelen og ulempen å være en såpass stor klubb som oss da. Det gjelder de store klubbene i landet her, at folk er påskrudd fra 1. januar til 31. desember rundt hva som foregår i deres klubb, så vi er først og fremst heldige at vi har det engasjementet, og så tror jeg det har vært hjertemedisin for enkelte å kunne ha fått litt voksenopplæring i hva som egentlig foregår, og at det er mulig å puste med magen også, men det er jo artig med engasjement. Kan jeg bare stille et spørsmål litt i det du... Er du eller er programleder nå? Det er derfor jeg spør deg, Gunn. Ja, ok, du får lov. takk, ærede programleder. Det var det, sant? Du ærede programleder? Ja, ærede, ja. Riktig. Nei, for nå spurte du jo disse her om hvorfor det går bra, eller hvorfor vi vinner, men kan jeg spørre, hva kan være bekymringer? Er det noen ting dere er bekymret? Hvorfor kan det gå gale hvis det skulle være så uheldig at det ikke går bra? Det er jo tøft i norsk fotball, da. Altså, selv om vi er gode, så er det jo sikkert at vi klarer å bli så gode at vi kaper en topp 4-plass, da, som noe fort gir automatisk Europa-plass, så det er ikke noe sånn, konkurransen er tøffere enn på mange, mange sesonger. Jeg ser Brann spille treningskamper og synes de er knallgode, kanskje det beste av Sarpsborg, og synes at det er et ordentlig godt fotballag. Jeg tror Lillestrøm kan ha noe på gang med nye trener og sånne ting, og det Rosenborg har noe på gang igjen og blir bedre enn i hvert fall den 9. plassen de var i fjor, så det er tøff konkurranse, altså, så det, vi skal virkelig på jobb, men det er jo som en advarsel til klubben at man har ut mulighet til å hvile etter en halvveis god sesong heller. Man må hele tiden være på tå og heve, hvordan kan man bli bedre og litt bedre og litt bedre og litt bedre. Hvis ikke så blir man et, ja, hva ble det etter vi tok bronsje i 2021, ble vi vel nummer 11, så det viser at det er tøft å henge med og være et stabilt topplag i norsk fotball da. Så. Og så er det små marginer. Vi hadde et par seier i den 10 kamper på rad der vi vant, som, ja, vi er borte mot Stabæk, så vidt vi klarte å bikke det til seier, borte mot Vålerenga, borte mot Brann var en skikkelig slitekamp som, ja, på en måte inntil de siste minutter så kunne det blitt uavgjort eller tap også, så det er noe med de der kampene der i løpet av en sesong, hvis de bikker litt feil vei og man kommer inn i litt dårlig flyt, og selv om man er god så kan man ha utur, og det er, som Løk sier, det er tøft, det er mange gode lag, og som jeg nevnte litt i sted, at vi kan vinne mot alle, men det føles kanskje som vi kan ta opp mot alle også, så vi må bare stabilisere oss på et mye, mye høyere nivå, og da kommer vi til å bite godt fra oss og være på øvre halvdel. Det er gode spørsmål også. Jeg tar til meg den der evnen til å være programleder. Og så vil jeg bare komme et lite innspill her også, for vi snakket om treningskamper og dette her. Altså, vi tappte mot KFUM, det er for så vidt ikke greit det, men da presterer jo Aftenbladet å skrive at det er en fadese, ikke sant? Det blir litt sånn der, vanner du ut det uttrykket da, hvis det er en fadese å tape mot KFUM i Marbella i februar, liksom, når vi har hatt masse trening, og vi rokerer på lag og alt mulig. Er det en fadese? Men det vil du ha klikk, vet du.
Du skjønner jo. Ja, men altså sånn supportermiljø og sånn også, det er jo liksom deres privilegie det på en måte, men... Men er det unødvendig støy for dere? Nei, det påvirker ikke så mye, men enkelte får det jo med seg, og kanskje folk i klubben og sånn, som jobber med sport også, tenker mer på den nødvendige, men det bør jo ikke bety så mye, men jeg bare skjønner ikke helt hysteri alltid. Det går an å puste litt med magen når vi prøver å bli bedre. Lite stikk til Stig Nilsen og Kjetil Flyging der, altså. Mest flyging. Mest flyging. Fine folk. Bra, ja, det er ærlighet var det lengst her. Fine folk, ja. Ja, men da kan du høre oss på Salvesen om den der presentasjonen om, altså, jeg. Du så den presentasjonen. IQ-presentasjonen. Ja, ja, jo. Det er en, nå vet ikke jeg hva han snakker om. Ja, nå må du... Vi har jo litt i garderoben, så kan jo få tunnel om å spinne et sånt hjul, og da fikk jo Salvesen PowerPoint, og han har en presentasjon som viss Stig og Kjetil har lyst til å skje en gang, så skal han sikkert... Jeg trodde jo det som skjedde i garderoben ble i garderoben, men tydeligvis ikke når vi sitter her. Nei, ikke i dag. I dag skal garderoben ut til folket. Har det skjedd noe nytt i garderoben den siste langas? Utenom det? Utover det, ja. Nei, ikke så mye utenom den darten, da. Riktig, dart. Det er jo for å nevne, da. Nei, jeg prøver jo som en god programleder å få litt flyt av, vet du, og stille opp av han. Slutt med ledende spørsmål, ja, men det med noe, dart. Det frister ikke for meg å ta opp darten når det gikk så til dunnas i dag. Ja, det tenkte ikke jeg på en gang. Jeg tenker bare mer om konseptet, det sosiale. Jeg vil si at det er et... jeg snakker for bot... Hva skal du si? Botsjefene. Botsjefene? Ja, ja. At vi har gjort en bra investering, og får gitt innspill fra Pat, og skikken om løk, og folk som er avhengig av å se på dart for tida. Så vi har investert i dartskive, og den brukes jo jevnt og trutt, så vi har jo noen strenge regler nå for at det ikke skal gå utover trening. Det stemmer, det var enkelte som brukte litt mye av den tida som skal brukes til å forberede seg til trening til å kaste pile. Jeg var ikke en av dem faktisk, men det var noen, ja. Så det var en fornuftig regel, men dart har vi fått inn i garderoben. En annen øklen som du vil ta med fra garderoben i det siste som har vært positivt. Jeg har sagt at jeg skal fikse sjakkbrett til garderoben, det går litt sakte, men det har vært en veldig sjakkinteresse innad i laget, så det er kult at folk bruker hodet litt også. Og din bror Vetle er lagets beste? Ja, han er vel det, med en god andreplass på Salvesen da, så... Du har vel tatt broren min også, har du ikke det? Jo, men han er bedre enn meg, ja. Så han har slått meg flere ganger. Din bror Vetle, det er jo faktisk en del som spør om han innsendte spørsmål. Vært veldig god i vinter. Er det noe sånn at Vetle er din beste øklen? ja, jeg vet at det kommer til å komme, i hvert fall når han gjør det bedre. Kjenner du at det... Jeg kjenner det litt for... Nei, altså, jeg ønsker han jo alt det beste, og jeg synes det er utrolig. Men samtidig, ja, det pusher meg også litt, og det er jo bra da. Jeg tror det er bra at han har kommet og pushet meg litt nå, for hvis en som klarer å pushe meg nå, så tror jeg faktisk det er han, altså. Ja, for min tid til å pushe deg er det over. Nå trenger vi det, eller? Ja, jeg tror det er det som skal til nå. Er du litt lei av han, eller...? Nei, nå har vi funnet liksom en tone, vi har vært på treningslære, så da har vi funnet en veldig balanserende tone som jeg er veldig fornøyd med, og jeg synes at det har vært veldig fine treningslære. Jeg synes jo det er litt alarmerende da, at det er Vetle som skal pushe deg til å bli bedre, ettersom at dere ikke konkurrerer i samme posisjon engang. Jo, men det var jo med spørsmål, ja, jeg skjønner jo det også, men jeg skjønner, det er på grunn av at når en lillebror som er 2 år eldre plutselig starter, og du gjør ikke det, sant? Så er det, du hadde kjent på deg selv hvis barnet at din lillebror hadde plutselig startet foran deg, så hadde du kjent, nå må jeg ta meg sammen, ass. Men samtidig så synes jeg det er dritkult at han har tatt steg, og så... handler det jo om å bare jobbe på og stå på videre. Ja, dere har samme management, agent. Stemmer det. Stemmer. Er det sånn dere skal liksom være en sånn pakkedeal fremover i karrieren som skal... Det hadde vært kult. Det hadde vært kult, og da kan vi bare liksom, da kan begge snakke i telefon samtidig, slipper vi liksom å ta det. Så det er masse gode fordeler med det her, og så er vi liksom en trio her da, der vi snakker med agentene, i stedet for at en og en, og det er litt fetere, så jeg er fornøyd med det. Ja.
Du kjøper du en, så får du, må du kjøpe den andre. Ja, det høres bra ut det. Bare at det bare fryktelig kjipt hvis en deal, hvis en klubb kjøper Vetle, altså, ja, men du, dere må nesten ta med Sodda også, liksom. Ja, at du kunne, er han der som henger etter i. Ja, jeg kunne backa den. Men det liksom kan jo bli, hvis du ikke tar det på alvor. Ja, ja. For at jeg har jo også noen som spør Øklen, om det her skal bli din sesong. Du fikk jo tidlig et intervju på Marbella, var det det? Der passet du på, eller var det Marbella? Første reise, Gran Canaria. Med våre to nevnte venner fra Aftenbladet. Der passet du på å være litt rolig og ydmyk og fornuftig i intervjuet. For at du ville ikke jinxe noe med tanke på skader og sånn. Er du fortsatt, har du følelsen av at år i år skal bli ditt år? Jeg har veldig troen på at det skal bli mitt år. Jeg gleder meg jo veldig til sesongen starter og at det er alvor å begynne, liksom, for jeg kjenner at preseason den er lang i Norge, så jeg gleder meg virkelig til at det skal liksom begynne å spilles kamper som teller nå. Så, men jeg har troen, ja. Ja. Utgående kontrakt i Vikingår, hva er tankene om fremtiden? Nei, jeg ønsker jo selvfølgelig lykkes i Viking, det er jo det jeg alltid har ville. Så det er det som er målet. Så får vi se hva som skjer fremover da. Ingenting å dele med lytterne? Nei. Ingenting spennende? Ikke bare ser det lavt nok nå, så får ikke mikrofonen med seg. Så det. Oi, altså han har snakket veldig lavt nå. Ja, nå på slutten da, så ser jeg han. Jeg skal snakke litt høyere. Han ble litt skremt av at det ble litt sånn alvorlige spørsmål her. Vi må jo ha folket spør. Tror du skulle ha lettest liksom? Ja, men det blir det også. Det er party liksom. Tenk Langås, tenk kjapt. Drink barn. Kirillen. Ja. Yes! Langås. Det er sikkert digg å få inn i e-pods-klappingen her. det er teknikeren for eventuelt fjern det også. Men det vi har jobbet litt siden den berømte quizzen på Marbella. Skal jeg innrømme det. Vi har to av tre deltakere her. Vi var ikke imponert samme. Nei, vi var ikke det. Så det har blitt litt sånn oppdragelse nå siste tida, så vi må fortsette med det fremover. Og så har det jo kommet spørsmål om vi kan ha flere quizzer med Paradise Hotel-gjengen som dere går under på folkemunnet, men jeg må beklage da, for at jeg kom igjen fra litt høyere hold i klubben til meg og sa at det var veldig artig denne videoen. Men du må huske at vi skal selge noen av de guttene i fremtiden også. Så tenk om klubberen skjer dere der og tenker at, vet du, det her kan ikke vi ha tak i. Så det spørs om det er satt ned foten, for at de kan ikke. Men de skal jo til utlandet, så det må jo gå greit. Ja, det kan hende, ja. Hvis de forstår det er på ikke språket. Ja, jeg vet ikke hvor dyp. Vi kan ikke ha på engelsk, da. Dype referanse. Engelsk, Langås. Det er heller ikke din sterke side også. Vi tar Stavanger uttrykk det. Vi kan lage en video på engelsk der vi liksom begge gjør oss, altså dere får oss å bli veldig smarte da. Ja, så skjer det, altså, det tror jeg ikke er så gøy å se på. Men du har mensa kort, sant? Ja. Har du det? Jeg har ikke det, jeg har ikke prøvd det. Men du har ikke prøvd det heller, nei. Det er liksom målet mitt da, innen sånn to år er å få sånn mensakott. Innen to år, da har vi en kunngjøring, altså Sondre Øklen, i løpet av to år, han skal bli medlem av Mensa. Noen som ikke alltid er medlem av Mensa, er dem som roper høyest om var. Vi får gå inn på den diskusjonen nå, faktisk. Fordi at et brennhett tema i norsk fotball, det er var klubbene. Det er årsmøter rundt omkring, det er stadig flere på, jeg husker ikke om det var grønn eller rød side, eller grønn side på VGs varbarometer. Viking endte jo på den røde siden til, eller omvendt. Eller omvendt, jeg husker ikke hva som er hva. Men det ble i hvert fall ikke at Viking skulle aktivt jobbe for å avvikle var på grunn av svagt oppmøte på årsmøtet. Få medlemmer av dem som roper høyt på Twitter, så er få som har betalt medlemskap og møte opp på årsmøte. Er det sånn vi kan oppsummere det? Det tror jeg nok stemmer, og det har jo jeg sett at de har sagt at her har vi gjort feil, og det her må vi jobbe med, så jeg tror at neste år så vil det være ganske mye større engasjement på dette årsmøtet da. Og det er veldig bra. Engasjement liker vi, og engasjement skal vi kanskje få i studiet nå for var Langås. Hva er dine første tenker når jeg nevner var? Nei, altså, både og. Det. Ja, men det er noe. Ja, ja.
Jeg er både og, fordi jeg føler at alle andre liga nesten bruker noe, så det er noe vi bare må bli vant til. Og så er det at det første året var ikke så jækla bra. Men at jeg tror jo det forhåpentligvis kan bli bedre. Hvis det kommer noe vetting i det. Høve på dommerne. Høve på dommerne, men da... Kan jeg spørre fra utenfor perspektiv, med dere må bli vant til det, er det, hvis du blir solgt til en utenlandsklubb der det var, er det vanskelig for deg å spille da? For, for vårt inntrykk er det bare at du får mer pause, liksom. Jeg vet ikke. Nei, det er ikke rett når jeg har tenkt på, men det er forhånden jeg kom til litt siden, at det var jækla godt å få en sånn 20-minutters pause og sånn da. Han var litt sliten på starten. Du har ikke fått en 20-minutters pause. Nei, for hvilke dårlige opplevelser har du hatt med VAR egentlig? Straffen. Som Samuel skulle hatt. Ok, men hva, dommeren dømte ikke? Ja. Da har du ikke blitt straffet uten VAR nå? Det. Nei, det hadde du ikke. Han dømte jo aldri. Nei, men uansett så... Nei, for det er litt viktig for meg. Det er litt viktig for meg at det er veldig mange spillere som henger seg på at det og VAR Lindy og vi og VAR var så dårlig i fjor og sånn. Og så prøver jeg å se meg litt rundt på hva var som skjedde, og jeg forstår at supporterne og sånn er fedde på VAR, men vi hadde nesten ingen situasjon her. Jeg husker at vi var veldig sånn at vi stod og ventet lenge, eller at det var voldsomme greier. Hvor mange kamper var dommeren ute og skjermen til oss egentlig? Bjørsson fikk rødt kort. Ja, nei, jeg har ikke tallet på antall kamper. Det er litt sånn farlig å si, for jeg skjønner jo på en måte supporterens frustrasjon oppi det hele her, men jeg har en veldig stor rettferdighetssans i meg da. Og VAR gjør jo fotballen mer rettferdig. Den tar jo bort de grove feilene, og så er det jo de mindre grove feilene som man da diskuterer. Er dette straffe, er det ikke straffe, er det rødt kort, er det ikke rødt kort? Men de diskusjonene hadde vi hatt uansett om vi hadde hatt VAR eller ikke. Så... er det scoring eller ikke scoring? Det er ja eller nei. Er det offside eller ikke offside? Det er ja eller nei. De får du ikke med VAR. Så du får jo færre situasjoner, selv om det ikke føles sånn. Men det, altså, jeg er enig med deg i mål, sant? Der har du jo en klar inn eller ute. Men offside så er det jo, ja, var han egentlig med i spillet? Var han borte i ballen når han blir kreditert målet, for eksempel? Hamkam-kampen. Det var jo en solklar offside som da, han som skårte målet som fikk det, han sto jo offside, men VAR bedømte at han ikke var borte i ballen. En sånn ting du skjønner ikke hva, de har sett på dette så mange ganger, så ser de det ikke, og hvorfor dømmer de det sånn? Det, men går det på VAR, eller går det på kompetansen til vedkommende som sitter og vurderer? Jeg tror jo at uansett hvem du setter i den der bua, så vil folk være uenige, for det, fotball er jo ikke objektivt. Det er et veldig godt poeng, at fotball blir jo aldri helt svart-hvitt. Det blir jo skjønnsmessige vurderinger. Men noen ting er jo klink, ja, ja. Og det kan de jo faktisk enda på da. Det har du ikke mulighet til hvis det ikke er VAR, for eksempel. Det er jeg med på, og hadde det funket sånn, så kanskje, men der er vi jo ikke om her. Vi hadde ikke fått seieren hjemme mot Bodø/Glimt i fjor, hvis det ikke hadde vært for VAR. Det kan du tenke. Og det var, jeg jublet, og jeg feirer jeg, men kan jeg spørre dere, er det... Du, Løkberg, skårer på overtid mot Sandefjord borte. Da er jo det kanskje femte kampen eller noe sånt med VAR. Da har du ikke hatt det så mye, men er du ikke redd for å miste den der at yes, jeg skårer mål, du kikker bort på linjedommer, han dømmer ikke, dommer har ikke dømt, yes, det er mål, men du må stoppe og vente for om VAR godkjenner det. Jeg skjønner, jeg henger helt med på alle dem der, og at den spontaniteten, den forsvinner jo. Altså det er det beste argumentet som supportere har, det er kronargumentet som på en måte, hvis du tikker på at du sliter med det, så trenger ikke å diskutere så mye mer. Det er jeg helt enig med supportere i. Men personlig så har jeg alltid hatt et litt sånn avventende forhold til scoring, ikke scoring på banen, skjønner. Fordi at selv da vi skåret på straffespark i cupfinalen, så viste det at det her er 1-0 i det 56. minutt. Jeg jublet ikke for dere. Jeg jublet litt, men jeg sprang faktisk bort til benken og snakket om et eller annet. For det er lenge igjen på en måte. Det er mitt forhold til det. Og når jeg skårer mot Sandefjord der, så vet jeg at det her ikke er noe gærlig. Så da vet jeg at det er ingenting i det angrepet her som kunne hadde såpass kjapt klaret å tenke ut på her, men jeg skjønner godt at jeg har hatt situasjoner på benken i fjor også, der jeg var sånn, nei, vent nå, jeg slapper ikke jubelen løs, for at det kan ha vært offside. Så jeg ventet, og så jublet jeg først når de blæs av. Så det forsinker jo. Men jeg sitter jo ikke her som supporter, så jeg kan ikke
jeg kan ikke referere til tribuneopplevelsen. Så det argumentet kjøper jeg, men jeg blir bare litt, jeg blir sliten av debatten, for at det lenger er ikke en, det er ikke en debatt lenger. Det er sånn, hvis du mener at VAR faktisk har noe for seg, så er du en forbannet idiot. Hvor dum er du da? Du liker ikke fotball, ser jeg liksom. Da kan ikke du like fotball. Da. Jeg så en på Twitter som skrev, ja, men jeg synes det har sin har spenning, at du venter på om det kan bli tatt av VAR, kan det ikke bli tatt av VAR, kan det bli dobbel jubel, kan det bli skuffelse igjen. Jeg synes det har spenning. Jeg vet ikke om jeg fikk ikke lov til å mene, for at det, da var jeg ikke glad i fotball. Da. Hva er det for noe? Så vi kan ikke komme dit at det her ikke er lov å diskutere. Altså, det er jo helt legitimt å mene det ene, og det er legitimt å mene det andre. Og så hyller jeg at folk melder seg i klubbene og engasjerer seg for seg. Men det kan ikke være at du står liksom, at du skal på gapestokk, fordi at du mener at VAR har noe for seg at kan videreutvikle til norsk fotball. Det må være lov til å mene, og det er legitime argument. Problemet ofte da, eller til veldig mye av det som dem som er, det er jo ingen VAR for kjemper av karrene, men dem som liker VAR da. Problemet er at det står noen på talestoler rundt omkring som ikke kan argumentere, som ikke er dyktig nok til å si de riktige tingene til riktig tid, om hvorfor VAR faktisk har noe for seg. Så når det står en i brand og sier at skaderisikoen minker med at VAR er der, så er jo det idiotisk. Det er så dumt. Men poengene, hvis den kunne ha fått sagt det riktige, er jo faktisk at som spiller da, Langås som midtstopper, han må hensyn ta at VAR er der og kan ta han når som helst, på skyvetriks for eksempel, eller på stygge taklinger som har alt for mye fart og kraft, som før i real time kommer til å gli unna som et gult kort. Altså, det var en drapstakling i Premier League på Mitoma, det var vel Sheffield United mot Everton. Altså, det styggeste taklingen har skjedd, det var gult kort. Og så han holdt på å ta hele kneet og leggen og alt som var, det er det klareste røde kortet har skjedd. Det tar jo VAR da. Og over tid så er jo spillere nødt til å hensyn til det her. Så du vet at mer blir tatt, mer stygt spill over tid. Ikke begynner å argumentere til meg med enkelte situasjoner, bla bla bla, høye spark, bla bla bla, jeg orsker ikke å være med på det. Over lang tid så må spillere faktisk tone ned en del av type taklinger, duelspill, albuer og sånne ting, som de gjerne før har sluppet unna med, fordi at det er en risiko for at VAR kan ta dem. Skaderisiko, ikke nevn det, det har ingenting med saken å gjøre, men stygt spill kan du redusere med VAR. Filming, du slipper ikke unna med filming, du kan ikke filme til deg et straffespark lenger, og så kommer du over på, ja, men det er skjønnsmessige vurderinger, men da kommer du over på, det har ingenting med VAR å gjøre, det har med kompetansen til vedkommende som sitter i VAR og vurderer. Hvis vedkommende ikke klarer å se at det er en forskjell på en filming, og at du faktisk blir tatt, så må du jo finne på noe annet. Men det har jo ingenting med VAR å gjøre. Mens dommeren har jo for eksempel faktisk dømt uten VAR, så er jo det straffe da, og så er soleklar filming. Men da er det tydeligvis en del av skjermen. Det må gå an å argumentere begge veiene. Og jeg er ikke sånn, jeg lever fint med fotballen med VAR. Jeg lever fint med fotballen uten VAR. Jeg elsker fotball. Jeg klarer meg med begge deler. Hvis noen sier at vi ikke skal ha VAR, ok. Men da vil jeg gjerne at folk også skal tenke over hva det betyr for dommere. Først og fremst for dommere, som da må stå i det og være ansvarlig, også på helt ordentlig. Åpenbare, og da snakker jeg helt åpenbare. Der du for eksempel, vi skårer et mål, Salvesen står 3 meter offside, dommeren har trodd at den ballen her kom fra motspiller, så han vinker ikke, linjemannen har ikke sjans, det går jo alt for fort, har ikke sjans til å skje det. Vi jogger tilbake, og på storskjermen så kan det jo skje på 2,5 sekunder. Oi, det der er jo en gigantisk feil. Kan ikke gjøre noe med det. Men hva, ok, jeg har jo mye imot jeg vil ha det. Altså, det handler jo litt om, det blir jo en sånn, nesten sånn metadebatt, sant? Jeg er så drittlei av at den alltid snakker om det, men det handler jo om at det er mye lettere å akseptere en menneskelig feil. Altså, det er sånn, også en greie, sant? Ok, men kan vi komme dit da, at vi aksepterer det, hvis vi går tilbake? Kan folk klare å oppføre seg? Folk blir jo sinte, og folk liker jo det også. Ja, men kan vi ikke si at VAR-feil også er menneskelige feil, da? Jo, men det er vanskelig å selge det inn for oss, for at det liksom, folk bør, dommeren må jo se det når han ser det på VAR, men så sitter han og diskuterer heller at
dette ble rødt kort der, så ble ikke rødt kort der, hva er forskjellen? I stedet for, dette skulle vært rødt kort, det synes jeg, og så vil du aldri på en måte, altså du kan gå videre, mens... jeg skjønner veldig godt det med at aksepten for dommerfeil er større med kun en dommer på banen, eller en dommer, en fjerdedommer, to linjemenn som jeg kan fortsatt kalle det. Ja, for da, og du får det aspektet med at dommeren har litt i bakhovet, selv om de sier at de ikke skal ha det. De har heller litt i bakhovet at hva er her? Sånn at jeg tar ikke helt, eller jeg bør ikke blåse den straffen, for hvis jeg gjør det så får jeg kjeft, men hvis jeg venter så tar vare hvis det likevel var straffen. Ja, men det har jeg heller aldri skjønt, fordi at og jeg ser flere hevde det, men du kan jo liksom at vi på en motsatt. Det er jo bare å dømme da, hvis det var feil så ble jeg rettet opp. Jo, men konsekvensen er jo store du lener deg litt på. Tror jeg da. Jeg tror det er veldig menneskelig, selv om jeg skal være profesjonell i det, så tror jeg det er en veldig menneskelig greie. Helt klart. Men nå har jeg aldri skjønt at de ikke kan dømme som et team her, da. At det ikke kan være enda mer flyt. Men det er en lang diskusjon. Det viktigste for meg er at det må være lov til å diskutere det. Det kan ikke ende opp i at vi kan ikke være et samfunn der du har et helt legitimt, det er lov om en ting. Og så blir det bare saga ned, for at det skal liksom være en greie at folk skal være så stor og sterk, og våres mening er så mye viktigere enn din mening, og mye så mye riktigere, så du blir latterliggjort om du mener noe annet. Du må få lov til å argumentere for at du også ser for deg en fremtid med var, og ikke bare uten. Og så synes jeg også det der, kan jeg kalle det sånn pissekonkurranse blant supporterne, hvem som er mest for var, det er også en sånn greie som jeg tror er kontraproduktivt i det hele. Eller mest mot. Mest mot, da. Ja, du sa for, ja. Mest mot. Det tror jeg ikke det er så veldig konkurranse om. Nei, for det er jo det da, det er jo veldig godt sagt av Løk her, vil jeg si. Det må bli saklig da, det har liksom sklidt ut litt, det virker litt usaklig nå. Og så lurer jeg egentlig på, var du på kampen vi spilte mot Odd i fjor høst? Ja. Da skårer Harald etter 2 minutter, og blir av den for offside. Stemmer det, jeg sto rett bak målet og tok bildet faktisk, ja. Så den husker jeg godt. Jeg jublet like mye enn det ble mål. Og så jublet du igjen? Nei, altså det ble jo offside, ja. Så det ble jo ikke mål. Og så ble det skåring etter var. Jeg sentte aldri mål først, nei. Og da jublet jeg som en skåring da. Ja da. Det regner jeg med at jeg gjorde på supporterfeltet da. Det stemmer det. Ja, så det er liksom, ja. Legg ut det der klippet når du snakker der. Legg det ut som et klipp, og så bare ende med den debatten. For jeg begynner å bli leia. Ja, takk. Ja. Ja, jeg bryr meg ikke om det var eller ikke, altså bare med å spille fotball. Nei, for det også må vi jo få lov til å si også, at vi spillere forholder oss til det som blir bestemt. Og vi... uten å mokke. Ja, også sånn. Vi må jo bare forholde oss til, spiller vi med var, så spiller vi med var, spiller vi uten var, så spiller vi uten var, men vi må legge frem konsekvensene, fordelene og ulempene på begge sidene, og så kan jeg gjøre at det trumfer til slutt, at man vil tilbake dit, at ball i mål, linjemann, spring mot midtstreken, det er mål, senk skuldrene, du jubler, øyeblikket er for eviga. Men det står jo noen millioner på spill og noen potensielle karrierer på spill også, hvis de øyeblikkene med gigantiske feil bekker for og imot og ikke kommer med at det jevner seg ut over en lang sesong. Det er argumentet jeg er ferdig med. For det gjør det ikke. Er vi også ferdig med hver for i dag? Det er vi ferdig med i dag. Yes! Men det var faktisk en som skrev var i punktum. Ja, Øyvind Herrebrød. Ja, Øyvind er en veldig dyktig VG-journalist. Hyggelig VG-journalist. Var du i ferd med å komme med et spørsmål, et innspill i sted? Nå er jeg så som programlederen. Nå har vi snakket så lenge om var, at hvis det var ikke om var, så husker jeg ikke hva det var. Nei, vi er ferdige med var. Men vi må over på noe viktigere. For det er også med å handle om video, men det kommer en dokumentarfilm. Den berømte gullfilmen på Østlandet. Alle på Østlandet mener jo at det her var en film som ble i hui og hast laget i høst, da det skulle vinnes gull på SR-Bank Arena. Den myten nekta de jo å være med på avkreft. Det var jo et kamerateam som kom tidlig i sesongen, som har fulgt oss hele veien.
Vi har jo faktisk hatt noen av de inne her hos oss, så hvis du vil vite mer om det, så kan du sjekke ut episoden vår med de fra Vinterfilm, som forteller mer om det. Ja, dyktige menn, men hvilke forventninger har du, Klen, til, hva heter Viking for alltid, nei, veien tilbake? Jo, nei, Viking for alltid. Viking for alltid. Veien tilbake er start i 2005. Jeg håper det blir en kul film. Jeg håper det blir rød løper, premiere, bilder med dress, gutter liksom. Jeg gjør ikke det. Men nei, ja, jeg håper, ja. Men nei, jeg tror det blir kult å se liksom. Du får se opptur, du får se nedtur, du får se alt. Så jeg tror det blir en fet ting. En fet ting, ja. Langås, Langås, har du vært med på en film før? Nei, har de kino i Namsos? Kom on, vi har to. To, ja? Vi har to saler. To saler? Ja, ja. Hva er det vi tror? To kino. Ja, vi har det meste. Ja. Men nei, jeg tror det kan bli en følelsesmessig film, tror jeg. Følelsesmessig film, ja. Ja, det tror jeg. Hvertfall for supporter, da. Ja. Skikkelig, tror du selv. Salvesen, gleder du deg? Premierefest? Ja, jeg gleder meg jo. Men jeg har hørt rykter om en stygg plottvist mot slutten av filmen, så gruer meg litt til den, kanskje. Ja, nei, det er jo spennende å se hvordan sesongen ender. Er det noe dere gruer dere til å se sånn for deres egen del? Nei. Er det en gang dere skulle ønske at, Det kommer veldig an på klippinga, for jeg har vært med på masse sånne intervjuer og sånn, der du sier ting liksom, og de kan jo klippe meg god, de kan klippe meg dårlig. Ja, hvis du tenker hvor mye de har vært med gjennom hele fjoråret da, på treninger og diverse, når vi har spist i garderoben, på fysio, bortekamper og alt mulig, og så skal det klippes ut 90 minutter liksom, så det er umulig å si hvor mye som blir med på en måte. Det er ikke noen ganger du har ønsket at de kunne bare pelle seg vekk? Nei, egentlig ikke. De kunne vært der litt mer til tider, tror jeg. Ja, det er tanken min også. Jeg også kunne ønske jeg var med på mer, og på mer forskjellige ting, og så flere sider av folk og sånt, men vi får invitere dem tilbake hvis det er en suksess. Øklund, du hadde likt en sånn iskrigerne variant. Det hadde jeg likt. Men, og jeg skulle si en ting, for det er også en fet film å se for de som ikke har fulgt med på sesongen. Jeg følte ikke med på sesongen når alle gutta fra Mjøndalen var. Så jeg synes det var en spennende serie å se, for jeg visste ikke hva som skjedde. Dessverre sendte det med nedrykk, men det er en spennende... det er en spennende film å se for folk som ikke følger med på fotball også, kanskje. Ja, så kanskje om 10 år. Ja. For dem som vekser opp nå, som har lyst til å ikke da google og se hvordan det gikk, men har lyst til å sette seg ned. Jeg lurer på hvordan den sesongen var. Ja. Det kan jo være en fin film. Jeg hører jo faktisk at dem som... Nå skjer opp igjen sesong 1 av Sunderland Til I Die, for eksempel. De synes at den er veldig mye bedre nå, for de har glemt på en måte hvordan kampene går. Men da gleder vi oss til den. Det er premiere neste uke, tror jeg. Fredag, 22. Ja. Mm-hmm. Så det er bare å løpe og kjøpe. Vet du om det jobbes noe for å ta ned sånn statistikk og tall fra 2023-sesongen til Viking fra nett, sånn at det ikke går an, og at dette blir eneste skilde til... Ja, det er bare smørklegge netter, rett. Da tror jeg vår venn Viking-statistikk går på en smell, for at hvis vi ber han om å fjerne statistikk for et helt år, så tror jeg det blir krøll i papirene. Jeg så han jobbet febrilsk for å få inn riktig antall bytter fra en treningskamp her om dagen, så... Det, alle bortsett fra han da, ja, kan fjerne det. Jeg nevnte tidligere at det har blitt sendt inn en hel haug av spørsmål. Og da, er det spørsmål det? Det er så mye spørsmål. Er det ny rekord? Det er vanskelig å si. Vi har hatt en del av at mange, men dette er sånn kanskje på såpass kort tid. Det ble jo lagt ut en video i går, så det er ikke det rant inn noen spørsmål. Så da... Ja, men vi trengte ikke å avstøre om det var for mye. En hel høy av spørsmål har... Men kanskje jeg har ny rekord? Ny rekord. Ja, yes, boys. Og vi tar ny rekord, og da kan vi starte med deg, Øklen. Du har mistet en kompis, vinteren skulle jeg si. Ikke mistet en kompis. Du har en veldig god kompis som har flyttet fra deg, som har flyttet til Praha. Savner du Markus? Ja, jeg savner Markus. Vi brukte mye tid sammen, og vi gikk ofte i leiligheten til Markus, og jeg var mye hos han, og
Så jeg savner Markus, ja. Men jeg tror han har det godt i Praha også. Tror du det en fordel eller en ulempe for utviklingen av at Markus har flyttet, og at dere ikke lenger kan henge i leiligheten? Det har jeg ikke tenkt så mye på, egentlig. Både og, vi holdt jo på med mye som ikke dreide seg om fotball, da. Så, men det var jo ikke samtidig sunt for oss, da. Men ja, sånn som musikk, da, for eksempel. Vi hadde jo en klesbutikk plutselig, så... Men jeg vet ikke, jeg har ikke tenkt så mye på det, egentlig. Ja, for det er jo en greie mange supporterer å tenke liksom at du er fotballspiller, må F med konstruere deg om å spille ball. Men vi har jo diskutert det litt også, at det kan jo være en fordel å ha andre ting å holde med. Jeg synes i hvert fall personlig at det å gjøre andre ting utenfor banen er viktig. Det snakkes jo så mye fotball, det er så mye fotball i hverdagen når du kommer på trening, så alt handler om fotball, liksom, så... Det å kunne koble av og gjøre andre ting enn å tenke på fotball, det tror jeg er sunt for mange fotballspillere. Salvesen har hatt en lengre karriere enn hjem til venstre. Har du hatt tvangstanker? Har du hatt rutiner som du må ha holdt på med for at kampen på søndag skal gå bra? Eller har du vært flink til å slippe deg løs og gjøre andre ting? Jeg er relativt flink til å slippe meg løs, men jeg har et par sånne små greier som har kommet godt litt, men et par ting som har blitt igjen, det er at jeg vet ikke helt om jeg ønsker å si det høyt, men nei, etter en dårlig involvering så må jeg rette på leggbeskytterne mine. Ok, det er såpass, ja. Ja, for at da neste skal bli bra igjen, og hvis da neste år blir dårlig, så må jeg rette på nytt igjen. Og hvis det skjer veldig fort, så... må jeg av og til holde tellinger på dette her, ikke sant? For at jeg, fy faen, jeg må rette tre ganger på løgbeskytteren. Det her er rett og slett enorm info for neste match, rett og slett. Så kan folk følge med. Men nå skal du si at jeg har spilt en del år, ja, og blitt veldig rutinert på når jeg gjør dette her, da. Det er jo ofte med femmeter eller med innkast som jeg får tid til dette her, da. Så ja, det er vel ikke sagt høyt før, men i det gode lag så... Så kommer sannheten frem. Ja, nei, men det setter vi enormt stor pris på. Vi liker ærlighet, tror jeg. I det gode lag så kommer sannheten frem. Det var fint, ass. Den tar du med deg. Du likte den du også? Ja. Har du gjort den før? Okay. Bytte på en t-shirt, da. Nei, det skal jeg faktisk. Ny t-shirt, litt merch. Men musikken, siste om musikken, kommer noen nye sanger snart. Det er en som lurer på hvorfor Bjørsjold-sangen er bort fra SoundCloud. Den er borte fordi vi hadde egentlig planer om å legge den ut på Spotify, så vi skulle egentlig få opp hypen igjen. Men så flyttet Markus, og vi har vel snakket noen ganger på FaceTime at den må legges ut, men vi har ikke helt for tida enda. Da kan jeg bare si det til alle supporter der ute, at fotballmessig så tror jeg ikke det nødvendigvis har noe å si at Markus dro, men artistmessig så er jo egentlig karrieren til Auklend mer eller mindre død nå som Markus har dratt, for det er... Han sto ene alene for Auken sin artistkarriere. Det er kjipt for bransjen. Det er kjipt for bransjen, at han dro. Men du har en julelåt for evigheten. Det er vi enige om. Ja. Den kommer jo aldri til å dø. Den kommer aldri til å dø. Den kommer ikke til å dø, så den kommer til å alltid være der på julen. Så, jo bedre jeg blir i fotball, jo mer kjent blir nok den. Ja. Apropos artister, Langås, vi var jo på DD-konsert fredag for et par uker siden. En og en halv uke siden, ja. Ja, du, Salve og damene. Du ble nevnt to ganger fra scenen, fra din gode venn Bjørne Brunnbo. Hvordan er forholdet ditt, Bjørne Brunnbo? Nei, hva jeg skal si da, at vi kommer fra samme plass, så det er jo ikke en stor... by, for å si det sånn. Det er by, bare så vi får det avlagt. Og så er det jo sånn at fatteren kjenner Bjarne litt, og så har det gått litt over til meg når fotballen har gått bedre og sånn, og så har vi... Så du vil si nå at Bjarne nå stør seg litt på din fotballkarriere, for å holde liv i sin sangkarriere? Nei, det vil jeg ikke. Så han reiser rundt og sier at vi har en fra Nansen som spiller ball, han er i Viking? Nei, altså, jeg har vært satt ut når jeg sa det på scenen. Jeg hørte jo ikke halvparten av det jeg sa en gang, jeg hørte jo bare dere, Langås! Ja, ikke rop som at vi var full her nå, det skal jeg ha avklart med en gang. Det var første og siste gang jeg kjørte bil til DD-konsert. Men det var veldig bra. Men kan det sies at det er Bjarne Brunnbo og Sondre Langås som er de to største navnene fra Namsos, as we speak? Ja, det kan sies. Nei,
Nei, jo, det kan sies. Kan du si et annet? Ja, nå er det sant. Åge? Nei, han da ikke. Han, det teller ikke, han flyttet for tidlig til byen. Ja. Det går ikke. Solgt ut Lerkenhall tre ganger inn neste år, men det går ikke. Vet Sandre hvem Kristoffer nå refererer til? Åge Aleksandersen. Jo. Så er det. Veldig bra. Jo, takk. Jo. Takk. Nei, Langås, du er i hvert fall... Langt opp på den lista. Du er helt oppe her, men Ruben Alte vil ha et ord med i laget. Vi får telle opp når sesongen er i gang. Hvem som presterer best? Du må heve deg fra det som har foregått i preseason. Nei, da. Den er grei. Helvete. Slatko hadde likt det hvis jeg hadde sagt det. Ja. Jeg sa jo det faktisk. Men jeg mente jo ikke. Hva du sa til Slatko? Nei. Nei, til Langås, ja. At du skulle heve seg. Slatko er jo, har jo tøff kjærlighet til dem han har tro på. Så når Slatko er på deg, så er det for at han tror at du har noe å fare med. Så når han for eksempel er knallhard mot Økland, så er det jo faktisk at han tror at Økland kan bli god. Det verste du kan oppleve, tror jeg, som ung gutt i Viking, er hvis Slatko ikke kjefter på deg. For da har han gitt opp. Da har han bare, det er ikke noe vits liksom. Du kan egentlig bare ferie. Men så det er kjærlighet på hans vis som vi trenger. Ok, da er det Langås spørsmål igjen. Fansen lurer på om de skal kjøpe seg drakte, om du skal spille med nummer 4 eller nummer 22 i år. Nei, jeg har byttet til nummer 4, ja. Det er det som har vært favorittnummeret mitt. Så 4 er tingen. Ja. Å hoppe etter Brekalo er jo ikke et ordtak, men å hoppe etter... Virkola. Det er et ordtak, det er riktig. Det er... Bare spør meg da, jeg er i form. Du er i kjempeform. Men å ta over etter Brekalo, ingen betenkeligheter med det? Nei, det er ikke noe... Hva må jeg si? Intensjon om å ta over på grunn av at Brekalo hadde. Skal du også ut i media og skyte med hagle den dagen klubben er interessert og du vil bort? Ja, børse kanskje. Hørte du hans fjort? Nei. Jeg skjønner. Nei, du henger ikke med på den her flytende overgangen, vet du. Det spørsmålet var om du skulle følge opp også det han... Måten han uttaler seg i media den dagen du skal forhåpentligvis selge. Nei, jeg bør kanskje... Vi børse fra Langås da. Men det er fordi det blir fullt oppe her, når det blir fullt. Jeg må merke det samme, at når det blir mye informasjon, så blir det fullt. Og så må jeg trenge 2 sekunder pause, så liksom går det ned igjen, og da kan jeg ta inn informasjon som kommer. Ok, så dere har et makstak, ja. Kan ikke dere gi en tommel opp da, når dere er klare? Så la vi dere roe dere ned. Vi kan jo forresten fortelle om hvordan denne quizzen kom i stand, da. Den som ble lagt ut på YouTube. For vi satt jo der og tok en kaffe en dag i Marbella. Vi bare ventet, jeg husker ikke om vi ventet, men jeg tror vi hadde en fridag faktisk. Og så endte det opp med at Øklen quizza meg og Salve, Simon og Langås litt. Og så kom det til et spørsmål da, som det spurte om hvilken by kan du se hvis du sitter på eller er oppå Bjørumsklumpen. Og jeg hadde jo peiling, Salvesen hadde jo aldri hørt om det, Simon, blank, selvsagt. Mens Langås, han sier da at, hæ, Bjørum? Ja, Bjørum, det er jo en plass i Namsos, det. Og så er det jo liksom førstemann til å si navnet sitt og svar da, og at jeg kan jo 2+2, og at jeg tenker, ok, da skal jeg kjappe meg svar, men jeg sier, ok, Langås, kan du svar da? Fra hvilken by ser du? Fra Bjørumsklumpen. Det høres ikke bra ut, ass. Å, Langås, ja, Langås. Lofoten. Og da er jo jeg kjapt nok i hodet å si Kristoffer, og ja, da tipper jeg Namsos, da. Og det er jo selvfølgelig riktig. Ja, men det som er greia... Da var det fullt. Nei, ja, det var, men det som er greia er at Bjørumsklumpen aldri kalte Bjørumsklumpen. Vi har faktisk klumpen. Klumpen på bjørn. Det gjør ikke sånn noe bedre. Nei, det gjør det verre. Han argumenterer mot seg selv. Men, ja, det er jo sånn at jeg tenker, hvem i all verden som har funnet ut på en quiz, og så velger han å ta med Bjørumsklumpen i Namsos. Det gir ikke mening for meg. Det viser bare at Namsos blir større og større. Ja, det om det. Du fikk ikke svar.
Han sa ja. Står du ved svaret at du skal skyte med børse i media, Sondre? Å ja, nei, nei, det gjør jeg ikke. Han er mer fornuftig enn som så. Det er bazooka. Det er en som lurer på her, det kan vi jo ta. Det er ikke så mange som har snakket om, Salve, du kan jo gå litt inn på det. Og hvordan var det egentlig å være en del av laget når det sto på som verst? Vart vi preget av det? Hvordan håndterte vi det i hverdagen? Ja, i fjor høst Nei, jeg tenker på Brekkalo-sagan på Gran Canaria spesifikt da, kanskje. Nei, det var det som var litt sånn absurd da. For det, når man snakker med, jeg håper å si, både kompiser og familie, og man får litt med seg hva supportere skriver og mener og sånn, så føltes det ut som et voldsomt hysteri og ja, skikkelig intriger innad i gruppa. Men vi hadde en vanvittig bra treningsleir på Gran Canaria. Det var innad, så var det null støy. David smilte og lo og tullet og spiste med oss som vanlig, og vi merket rett og slett ingenting til det. Og så leser vi også noen av disse sakene og ser det som sies og de tingene der, men innad i håper å si, vårt lukka miljø da, inne på hotellrommene og inne på møtene og på treningsfeltet og de type tingene som vi holder på med og skal ha fokus på, så jeg vil ikke si at det påvirker oss noen som helst. Og så er det jo litt sånn rart da at vi har den oppfattelsen, og så er det såpass mange som har en helt annen oppfattelse. For hva tenker du som Viking-supporter? Da står det meg som mest. Tenkte du at nå er januar bortkastet, og alt går til helvete? Med Brekkalo? Ja. Jeg synes jo det er veldig kjipt når noen går ut mot klubben på den måten. Bruker media sånn. Jeg synes jo at både agenten, men også David, fremstår i et negativt lys. Altså, de kommer dårlig ut av det. Men jeg vet ikke, de bryr seg jo sikkert ikke hva supporter av den klubben de vil vekk fra å tenke. Men det gjør litt vondt da, sant? Når man snakker sånn om klubben som en som er så glad i, og som tror at han også har liksom blitt glad i. Og så gjennom uttalelsen så virker det jo ikke sånn i det han har sagt og gjort. Så nei, full forståelse for det også. Altså er det nok hvis jeg skulle ha skutt noen, så hadde jeg nok skutt agenten med den her børsa til lang også, så hvis jeg skulle ha tatt tag i det. For han Men et spørsmål nå bare, altså jeg lurer oppriktig på det. Dere som er supporter da og ser ting utenifra, blir dere på en måte bekymret for at dette påvirker altså resten av spillerne og trenerteamet i det daglige arbeidet? Eller tenker dere at liksom, ok, det er en drittsak, og vi har eventuelle meninger mot han og ditten datten, men resten de klarer seg fint selv om? Sånn det fremstår for oss, når vi bare leser det som kommer ut, og ikke når vi snakker med dere og sånn, så er det jo Brekkalo vil vekk, Solbakken har blitt solgt, der var det jo ganske stille, altså det var jo forventet. Ikke uventet at det kommer bud på Brekkalo heller. Og så kommer dette saken om Tripic, og så har vi litt snakk om at Gunnarsson kanskje vil vekk. Altså det blir sånn, det føles som en sånn, at det har vært en litt sånn der, er dette en greie i miljøet, er det noe galt her som gjør at folk vil vekk? Har folk mistet troen på det berømte prosjektet? Så det er jo det da som gjør meg og kanskje andre litt sånn bekymret. Har folk troen på at dette kan gå bra, eller vil de bare rømme seg om rotter fra et synkende skip? Altså, det der har jo sånn voldsom dominoeffekt på sosiale medier, for at det er... Men det kan jeg faktisk forstå. Ja, jeg kan skjønne at noen tenker de tankene, skriver det, noen, ja, for at det har jo egentlig en fornuftig tanke at, ok, en vil bort, neste vil bort, har det skjedd noe, bla, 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 så det går an å henge med på den, og så bekker det over til at, trenerene har mistet garderoben, derfor vil folk bort. Og da sitter jo jeg og flirer, liksom, for at jeg vet at det ikke stemmer, det er jo latterlig, men jeg kan forstå at folk tenker sånn, så det er jo aldri heldig i sånne situasjoner. Men jeg er helt enig med det Salve oppsummerte meg i sted, at det preget så lite den treningsleiren egentlig. Jeg og Øklen bodde på rom sammen, koset oss, dere to bodde på rom sammen, koset ikke i hvert fall. Og alt i alt så var det bare, ja, jeg tror nok Zlatko var den som eventuelt ble preget, for han bodde på rom med David og fungerte litt som en sånn mellommann og litt som en tolk, og var veldig flink til å bare ta imot mye fra David og la han få rense lufta. Men samtidig så var det
inne på rommet, ja, med de to. Det var ingen andre som fikk ta del i det. Vi var med og spilte kort med oss på kvelden, og var med ute og spiste og alt mulig som vi gjorde. Så det var ikke sånn at de, eller David da, tok avstand fra gruppa på noe som helst måte. Det var ja, akkurat som vanlig. Ja, så det, det endte godt. Han har nå spilt litt borti, borti her også. Han spilte ikke, de tapt 5-0 mot Messi og så jeg. Ja, han har vært litt på benken, har jeg sett. Jeg har nå fulgt med litt. Du har fulgt med litt, ja. Er det litt skadefri da, når du ser at den er på benken? Så? På en, det er litt både også da. Ja. For det at jeg har jo snakket med han noen ganger, og synes han virker som en grei fyr, og han har jo, han har jo omtalt Viking positivt også etter han dro. Og jeg vet jo, sånn kynisk, sant, at gjør han det bra, så er det bra for Viking, både at du kan få noe igjen for salg senere, og navn og sånn. Så jeg tenker jo to tanker i hodet samtidig, samtidig som det er sånn, sånn kan det gå. Når du, ja, ja. Ja. Og så sitter jo med igjen her med Langeås da, sant, som... Nå hørte det seg jævlig dårlig ut. Ja, du kan tolke det sånn, men du kan også tolke det som... Så sitter du med igjen her med Langeås da. Ja, ja, det er det spillet. Ja, du oppdrar deg, rett og slett. Ja, ja. Det er ikke noe til om det. Vi har jo vurdert å investere i Langeås, var det ikke det? Er det en greie i en periode? Vi har snakket om det, ja. Ja, ja. Altså, jeg var jo giret på å legge inn litt penger. Ja. Det er for vi har snakket litt med Langeås, som vi kan på en måte... hvis jeg for eksempel hadde gitt han 50 000 nå, imot at jeg skal ha... 10% av neste sign-on fee, for eksempel. For hvis jeg tror at den kan da være på 5 millioner, så vil jo det lønne seg for meg. Men vi får se. Vi kan forhandle om det på bakrommet og ikke i podcasten. Ja, dette er faktisk ikke kødd. Dette har vi snakket om. Det er jo rett og slett fordi han har, altså, toppfarten til Langeås er jo internasjonal klasse. Så det hadde jo vært en av de raskeste i Premier League hvis han hadde spilt der. Så, ja. Og la oss bare si det med en gang, det er ikke for at Langeås har pengeproblemer og trenger raske penger. Nei, jeg bruker ikke opp alt på kasino og sånt. Til tross for at vi var på trambanen på lørdagen, så gikk, og det ikke gikk veien. Ja, men så, det har gått veien også, så det går mulig. Opp og ned. Ja, trave gir og trave tar, vi skal ikke gå den veien. Men, så alle skal ha musikk og falle tilbake på heller, sant? Så det er jo... Nei, jeg tror det skal gå godt da, som alle i rommet her, også i fremtiden, med eller uten fotball. Det må alle ta til seg. Vi må fortsette, for vi har fått så mye gode spørsmål til Salvesen. Så jeg skal lese opp spørsmålet her. Dansk nysignering. Jeg vil sette det i spørsmålstegn, men det er vel eneste signeringen som det skrives opp. Makker eller sunn konkurranse, hva tenker du som spiss inni deg når du får høre at Viking ønsker å bla opp millioner for ny spiss? Ja, altså, jeg har jo ikke hørt det, men jeg har jo lest det. Så det er sånn det er å være i en toppklubb på en måte. Og litt som jeg sa i sted, at hvis vi skal hente spillere, så må vi hente spillere som forsterker oss. Så hvis vi velger å hente en ny spiller, så håper jeg virkelig at det er en forsterkning. Og så ønsker jeg selvfølgelig å spille sammen med, altså, jeg tror alle rundt her... og alle i garderoben også ønsker å spille, og det skal alle ønske å gjøre, så jeg kommer til å gjøre mitt for at jeg skal starte hver kamp, og så håper jeg eventuelt han som kommer inn gjør en god lag for laget, for det, ja, det er eneste jeg ønsker egentlig, å vinne kamper med Viking, så ja. Tror du som supporter på at vi spillere ønsker konkurranse? Jeg tror det er litt todelt, for jeg tror jo at jeg tror på deg, Lars Jørgen, når du uttaler at du savnet konkurransen i fjor fra Daggers når han ble skadet, at han får sendt ut, at det var litt slitsomt for deg. Du ble jo da, en periode i hvert fall til Adik Bernhard var helt fint, så ble du den eneste som på en måte skulle være spydspissen og bære håpet til byen på dine skuldre, og det kan være tungt, og du kan bli sliten, og så kan du bli litt sånn, jeg har plassen uansett, så det jo, kan jo være det. Men samtidig så tror jeg at, jeg vet jo at dere vil spille, så jeg lurer på om det ikke er litt sånn... Men du vil jo ikke spille på et dårlig lag heller? Nei, men jeg lurer på om det ikke er litt sånn, når dere har liksom, særlig Sondre Auklend da, og Kristoffer, når dere har at supporter skriker etter en ny indreløper, eller ny på midtbanen, vi hører ikke dem så mye. Fytt i grisen, altså. Dere har jo oss. Jeg sliter med at dere ikke skal ha den tanken også i hovedet, da. Ja, den har jo jeg. Det er ikke noen tvil om. Men
vil jo at vi skal ha så bra lag som mulig, og så må man jo tro på seg selv at man vinner den konkurransen til slutt, da. Men vi kan jo spørre Øklæden hva han tenker om årets sesong og den konkurransen som på midtbanen. Eller det midtbanespillere, eller du kant? Vet du det selv? Jeg vet ikke, ass. Nei, altså, jeg tror jeg midtbanespiller, men jeg brukes jo overalt. Jeg ser i hvert fall på meg selv som en midtbanespiller, men jeg mener jo vi har mange midtbanespillere, og vi har egentlig ganske sterk konkurranse der nå. Så konkurransen er da jo uansett, uansett om jeg får en indre løper eller ikke, men jeg vil si at vi har en sterk midtbane, ja. Kan ikke du bli den der målfarlige indre løperen som alle roper etter? Jo, lærer meg å skyte da, så kan vi det. Ja, hvordan lærer du av det da? Jeg må begynne å skyte i hvert fall. Du må øve. Jeg trodde du bare Løkberg om å lære deg å skyte. Nei, jeg skal ikke, det må man lære seg selv. Men det lønner seg. Refererer du nå til at han ikke kan skyte? Ja, for da har jeg fått et annet stygt spørsmål her. En som spør om persen min på 60 meter, og jeg lurer på om han refererer da til at jeg ikke er så forbannet hurtig. Nei, Olav Engelbrektsson, det er jeg ikke. Persen min på 60 meter, jeg er veldig usikker på. Den er ikke jævla kjapp. Men jeg, er den under 9? Ja, det er det han lurer på. Han har tilhørt, du har sikkert klikket inn på linken. Du leser jo masse. Du må slutte. Jeg er glad jeg leser. Han blir veldig påvirket. Jeg blir ikke påvirket. Nei. Ikke skriv styggelsing og langhals på X, for han blir veldig påvirket. Men nei, tilbake til spørsmålet om persen på 6 meter. Jeg er veldig usikker. Om det er under 9, jeg skulle ikke si det driter jeg. Jeg er noe så kjapp som jeg er, så må jeg jobbe med. Tenk om jeg hadde farta di. Da hadde jeg suttet her. Så enkelt er det. Da hadde du vært i Danmark. Nei. Da har han overhopp og så hentet ballen selv igjen. Ja, herregud, han flikta til meg selv og stussa meg selv igjennom og kunne ha gjort alt med en fart av det. Så det, pressure is on. Videre til deg da, Langås, 60 meteren min. Jeg skal heller ikke prøve, men jeg er noe så kjapp som jeg er og gjør det beste ut av det. Men til deg, du er ganske kjapp, som Salvesen var inne på i sted. Derfor vil vi vurdere å investere i det. Men derfor er jo, det er jo en forse du har som midtstopper, det er farta di. Men hva skal du jobbe med å bli enda bedre til i år? Oi, fin spørsmål. Nei, altså jeg har jo brukt hele vinteren på å jobbe godt med å prate med Halvar på å bygge muskler. Fordi jeg har fått beskjed om og følt selv at jeg må bli sterkere. Så jeg føler selv at jeg jobbet mye med, hva skal jeg si, duellene og bokskontrollen i vår egen boks. Det er det jeg mest har fokus på. Fordi det er jo, hva skal jeg si, målet mitt er jo at vi skal slappe inn minst mulig mål, så jeg er nødt til å bli god der. Vil du si at du har fått mer kjøtt under beinet? Nei, det er kjøtt i kroppen. Den kommer til å forfølge like mye som den der danglebæren til Markus Henriksen i helga. Den var også fin, men det var et landslagsuttak i dag, Langås, ikke med den gangen her. Nei. Men det er ambisjonen på sikt, ikke det? Jo, så klart. Det vekser ikke midtstoppere på trær i Norge. Nei, der er jeg kjett lenge, så jeg har et mål om det, og forhåper at jeg klarer det. Og god til en, ja. Nei. Nei, det, ha det som passer travelt. Ja, det er nøkkelen. Vi har, ja, det er så mye spørsmål, det blir jo helt simmel her nå. Men da er det til Øklen også. Madlas store sønn. Amfi sin nye posterboy og vikingpod supersub Paul Paul Jæger Jakobsen spår deg som en av årets tre beste spillere. Hva tenker du selv? Så det var ikke du som var Madla store sønn og så Amfi sin nye posterboy. Det var ikke deg. Jeg skjønte ikke med alt det, alle de ordene i starten. Nei, han Paul da, som er et medlem av vikingpodden, han spår deg som topp tre spillere i år og lurer på hva du tenker selv, og lurer på om du kjenner noe press på det at nå skal du slå igjennom. Det har jo vært da siden, liksom, det presset har jo vært da siden jeg var 17 og liksom begynte å være og spille for A-laget da. Så det har vært det lenge, så jeg føler jeg er vant til det da. Topp tre, altså, det mye kan skje i fotballen, ting snur fort liksom, så skal ikke se vekk fra at det kan skje, men det viktigste er å jobbe hardt og sette laget først selvfølgelig. Og det er vanskelig å liksom, jeg har jo selvfølgelig tro for meg selv, men det er vanskelig å si. Men kjenner du på at det i år må bli året etter de siste årene på utlån? Eller klarer du å tenke at, hvor gammel er du? 20.
at du har god tid og at det er et steg på veien ennå, eller kjenner du på at... Jeg kjenner også på utålmodighet, som Lange og Sag sa i sted, liksom, så er det jo skyndte seg, men skyndte seg langsomt, kanskje. Han har noe fornuftig i seg, altså, når han vil. Jo, det er jo en sånn ting med deg da, Sondre, at når vi intervjuer deg, liksom, du svarer alltid veldig rett. Du har... så flott hvis du tenker sånn, men det føles som du har lært noen sånne tenker på laget, at du vet at det er lurt å si. Er det, er sånn der Martin Ødegaard 2015 intervjuer liksom sånn. Nei, jeg må komme meg vekk fra det. Men jeg føler jeg er lært som en robot, så jeg er medietrent til å si de riktige tingene, så sånn er det. Men det er litt interessant da, er det sånn at dere supportere henger der litt opp i det og er litt lei av sånne standardfraser eller sånne klassiske svar som alltid kommer på de samme type spørsmålene? Det er jo gøyere, altså det er jo, men jeg synes jo det er kjekkere hvis du, Sondre for eksempel nå hadde svart enten nei, jeg kjenner ikke noe press, jeg skal bli best i år, eller eller ja, jeg kjenner helt, det er faktisk slitsomt, for ja. Det er jo en del av fotballen, ja, det er press, og mange, det finnes spillere som slutter med fotball på grunn av at det er ikke bare artig lenger. Altså, det er forventninger fra andre folk om hva du skal prestere. Mm. Det er jo egentlig, det er ikke mange jobber der du liksom har 20 000 øyne på deg hver helg da, med forventninger om hva du skal levere på jobb. Så skulle ønske at folk var, og jeg tror jo på Øklenden at han er ærlig om det, men jeg tror ikke alle er ærlig om det, nei. Jeg tror de standarder for oss, han er ofte godt innlært og kunne ha vært ferdig av. Det er veldig trygt, og det er jo litt fra vår side også, altså vi spør jo ofte om de samme tingene, og noen ganger så er det jo veldig greit å fortelle litt om kampen, sant? Kan jeg si til Kristoffer, jeg har også fått snakke den i 2 minutter, sant? Mens så synes jeg det er gøy med Sondre Langer som kom inn og så sier, ja, det var gøy da. Og det er kjempeskjekt, så det er jo, ja. Ja, det er forskjell på folk. Vi skal snart begynne å runde av her. Det har vært sikkert helt ok for dem som har lyttet på så langt, tror jeg. De som henger med inn, ja, de som ikke har skrudd av, de skal få noen minutter til. Vi har en elefant i rommet. Det var da jeg sa at til Salvesen hvor vi skulle den, så sa han, hva faen skal vi til den gjengen der? Sånn. Og da vet vi, ja, men misoppfattet, eller har dere gitt den ofte dårlig på den der børsen deres, som gjør at han er litt misfornøyd med Vikingpodden? Ja, men han er jo spydspissen som skal bære forventningene, så da, når du ikke skårte hver kamp, så klart, da blir det lave karakterer. Sånn er det. Leser du børs, Salvesen? Ja, jeg gjør det av og til. Da. Blir du påvirket? Nei, eller jeg vet jo selv om jeg har spilt en god eller dårlig kamp. Men det som irriterer meg mest faktisk, men det er litt sånn spissroll nå, det er det at jeg kan føle jeg spiller en ganske god kamp uten å score. Og da av og til ikke får en børskarakter som jeg mener jeg fortjener, og så kan jeg av og til spille en ganske dårlig kamp, men jeg scorer. Og så kan jeg få en mye bedre børskarakter enn det jeg føler jeg fortjener. Så det er jo litt sånn spesielt kanskje å være spiss da på en måte, for du blir litt målt på andre ting enn bare alt som skjer, det er mye statistikk. Er spisplassen din vanskeligste på fotballbanen? Definitivt. Langås? Han er jo letteste posisjonen. Det vil jeg jo ikke si. Du kan gjøre det bra, eller jeg kan gjøre det bra i 89 minutter, ha en tabbe og så skårer han mål, og da er det du. Du sitter nå her da. Ja, det er sant. Jeg skal bare kjøtte det som du sier at jeg er les, men det går ikke inn på meg. Jeg blir bare flir. Ok, så de kan fortsatt skrive skit om deg på X? Ja, skriv mer skit om meg gjerne. Ok, det bygger meg. Det bygger karakter. Ja, ja. Vi skal slakte deg da, ja, gjerne. Ok. Øklen, hva tenker du om Vikingpodden? Jeg digger Vikingpodden, altså. Så når jeg kommer til Mixzone etter kamp, så er det alltid Vikingpodden jeg vil til først. Ja, Vikingpodden... Men det samme sa du til Drømmen leve i høst, da? Det gjorde jeg galt. Og det samme sier du hvis Stig og Kjetil inviterer deg i studio. Ja. Godt trend, vet du. Ja. Vet hva han skal si. Det som dere artisterne må igle seg inn på alle hver for å få litt plass. Er det noe mer vi har på hjertet, gutter? Kan man spørre dere sånn, hvordan synes dere det er å bli intervjuet? Er det noe som gir energi eller tar energi?
Jeg liker ass TV-tid. Nei, det er bare en del av gamet, sånn er det bare. Hva spørsmål er dere mest lei av å få? Fra oss eller andre? Oi. Det er sånn der, det er spørsmål som det sier seg selv, liksom, der du har bare lyst til å si, ja, hva tror du? Du har tatt på overtiden, liksom, hvordan er stemningen i garderoben akkurat nå? Nei, nå har vi det kjempegøy. Det er sånn, det er... Hva går gjennom HV? Ja, det er jo lett å ty til disse... Ja, det er ikke lett. Jeg skjønner, jeg har respekt for at det kan være litt ekkelt å stå her og stille de riktige gode spørsmålene til forskjellige folk også, når det kanskje koker litt og hva som har skjedd også. Så vi får vel ha respekt for hverandres oppgaver, tenker jeg. Hva spørsmål vil dere helst ha denne sesongen fra oss? Hvordan kjennes det ut å vinne seriegull med Viking? Etter hver kamp, eller? Etter runde 30, ja. Det får være drømmespørsmålet. Nei, Oklen, hva skal du helga? Helgen? Ja. Runde av, er det noen folk på vei mot helgen? Er det påske nå? Nei, det er ikke påske. Jeg tipper når noen hører her, så kanskje sitter de i bilen på etter hytta. Ja, nei. Ha en perfekt hyttetur for deg. En perfekt hyttetur for meg, en påskehyttetur, det er liksom, du skal finne et egg, du skal kanskje se et lite glimt av påskeharen. Du skal ha har du en påskehare i livet ditt akkurat nå? Som dame, liksom. Var det det? Jo, det var det. Nei, jeg er single, ja. Så ja, nå går vel lyttertallene opp igjen. Ja, så fra en sånn rett til en annen kan de gå? Ja, de kan det, ja. De kan det. Så, nei, men jeg er også veldig skryte av at det... Jeg er imponert over å høre, liksom, hva heter det sånn som du sitter nå? Programlederen? Ja, du er en god programleder. Ja, men det kan jeg melde på. Ja, men det kan jeg melde på å si da, jeg synes at du er ganske bra, men det var litt for mye om det var oss. Ja, men det måtte jeg, det er et hjertesukker, rett og slett. Så hjertesukker mitt... Du har fått blåst ut nå. Jeg fikk det ut. Og da skal jeg ikke høre noe mer på noen annen plass, eller? Nei. Folk tror at spillere har sittet og disket dere var i garderoben, det gjør vi jo aldri. Nei, men det er ikke meningen å kapre podden her. Vi fikk et lite innspill fra Sia om at vi må svare på et spørsmål Niklas Hamberg har sendt inn. Om, altså, han vil ha fasit totaldag fra Party og Salverud. Totallag, ja. Hva er en fasit totallag? Kan du svare? Nå mener jeg jo at du... Jeg kan svare, men ja. Du kunne få sjans for oss. Programlederen blir jo undervurdert, da. For at jeg spiller jo opp meg selv her, sant? Okay, så når jeg liksom bygger opp med helg og påskehare, så er jeg jo videre på totallag, og så skal jeg fortelle hvordan jeg redder livet til Øklen. Sorry. Ja, men så nevner vi ikke får snakke sammen. Det var veldig viktig at det kom inn, så bekymringen for at jeg ikke skulle med, den redder vi nå. Men totallag, ja, forklar... Altså en totaldag er jo hva som gjør dagen best mulig fra du står opp til du legger deg. Kanskje du tar en totaldag? Hva må det inneholde for at det skal kunne betegnes som en totaldag? Kan du ta... Altså jeg vil si at en totaldag, da skal du gjerne ha vunnet en viktig kamp dagen før. Jeg vil si at 17. mai i fjor, det var en perfekt totaldag. Det... 17. mai, det er potensialet til å bli en total. Altså det var fasit, da hadde vi tidene seier mot tidene seier. Vi snudde jo sinnssyk seier da, snudde 0-2 til 3-2 mot Odd på hjemmebane. Og 17. mai, det kokte i toget, vi var samlet hele gjengen og koste oss fra, ja, frokosten startet vel klokka 9 eller noe. Så ja, det var en fasit total da, rett og slett. Ja, det inneholder da et par edle dråper også, for dem som lurer på det. Det er såpass at vi fotballspillere tar noen edle dråper innimellom for å føle oss som vanlige mennesker, for å komme ut av denne bobla, for å senke skuldrene. Det er meget viktig for vår mentale helse, og noe annet som er meget viktig for vår mentale helse er jo boturen etter sesongen. Og hvis det ikke hadde vært for meg, så er det, da kan det hende at en i rommet her ikke hadde suttet her. Vi var på botur til København. Det er oversnittet fuktig når vi er på M-turene. Da er sesongen over, da er det herlene i taket. Og vi er jo forskjellige, vi mennesker. Vi klærer oss forskjellig, vi ter oss forskjellig, vi oppfører oss forskjellig mot andre. Og det kan jo andre kan jo provosere på seg gråstein ut av ingenting. Og Sondre Øklen er jo en sånn person. Såpass ærlig må vi være.
Om det er fortjent eller ufortjent, det får lytterne bedømme. Men han har jo et, et utseende, utseende som er tiltrekkende på mange måter. En nevemagnet for andre. Og da vi rusler rundt i København her, så er jo han og Markus Solbakken er jo litt shoppinginteressert, og da vi møter Øklens inn med dagen, så har jo han fleska til med den mest rosa, gloratte genseren jeg har sett i hele mitt liv. Så hele sodda oser provokasjon lang vei. Men han bærer det som en gud, og han er majestetisk blant oss som kjenner han. Da er det ingen som vi er mer glad i enn Øklen. Men vi går jo inn på det utestedet her, og Øklen er jo Øklen. Han gjør ikke mye ut av seg, men han observerer, han ser litt rundt, går litt rundt, og går på feil person, da. Vedkommende var ikke så glad for at du dulta borti inn. Nei. Han aksepterte ikke det. Men hva sa du tilbake? Jeg sa unnskyld. Jeg sa unnskyld for at jeg kom bort til deg. Men han var ganske fort opp i nakkepartiet mitt der, altså, han var det. Og han, jeg så jo han fyren her, at han så jo ganske skummel ut. Og i det Sodda kommer og setter seg ned att med meg, så er jo han her på vei tilbake igjen. Han lener seg over bordet, og han langer ut med både høyre og venstre. Og da er jeg ganske kjapp i refleksene og hiver meg foran min gode venn, Sondre Øklen, yes, og blokker en 3-4 knallharde slag. Og det var vondt. Og det var vondt, og rett på albuene her. Men vi klarte jo å roe gemyttene. Han skulle jo ha Øklen, som jeg tror du rett og slett provoserte med den rosa genseren din. Ja, det er det jeg har kommet frem til, at det var den rosa genseren som gjorde dette. Ja, så vi yppet ikke etter bråk. Vi fikk roa gemyttene, men han hadde et målrettet bytte, det var det. Jeg redda jeg, så ifølge Niklas, og det har jo blitt storyen at jeg redda livet til Øklen. Det skal sies at den genseren har ikke blitt brukt mye etterpå, den har ikke det. Men det var et rørende øyeblikk der livet mitt ble redda. For på Botøy så knytter vi bånd, og vi bare knytter enda sterkere bånd etter det. Så det er jo veldig fint å høre, en skikkelig rørende historie. Ja. Så må ikke folk tro at vi får slåss på botur, vi er ikke med på sånne ting, men vi avvepner. Odd var på samme utreplass, rett ned, okay. Så vi var vittna fra Odd faktisk, ja. Solomon og Huse. Han var ikke innvandet. Mm. Nei, men nå skulle jeg bare ønske at du hadde på deg denne genseren i dag, når du skulle hit, Sondre. Du er god programleder, Kristoffer, men... Alt kan ikke jeg ha fått, jeg kan ikke rigge alt. Men det var den spørsmålet fra Niklas, kom sent, jeg observerte det, og så er jeg litt usikker. Men her er vi ærlig om alt. Da tror ikke jeg vi har noe mye som er usagt, altså. Det har vært veldig kjekt. Jeg må, en ting som er usagt, jeg må takke våre sponsorer som gjør det lettere for oss å drive podcast, ProPaint og Lura Bilakering på... Bilakeringsselskap på Lura og Hinna, så ta gjerne turen dit hvis du trenger det, og takk for støtten. Ja. Ta turen dit langt også når du skal fikse... Nei, du har ikke bil lenger. Nei, jeg ble elsparkesykkel da. Elsparkesykkel. Elsparkesykkel. Jeg ble borte. Nei, vær forsiktig med. Vi skal ikke la det skli ut. Takk til dem som gidder å høre på i cirka en halv time. Det er godt gjort, og så ses vi, og så høres vi på stadion. Det blir artig på stadion i år, Øklen. Det blir veldig gøy, det blir det. Langås, du lover susende taklinger. Ja. Salvesen, du garanterer skåringer. Ja. Du tar håret hvis det ikke blir 15. Nei. Ta aldri håret. Nei, vi driver ikke med, vet jeg, men ute på banen kan vi drive litt med. Nei, vi skal ikke ha noe... Jeg lover underholdning og glede for den kjempe stadion. Takk for i dag. Yes, boys. GG.